I går, da var vi på årets Sverigetur. Vi er i Sverige maks en gang i året. Nå var det 1,5 år siden sist vi var der. Så vi frekventerer ikke Sverige så veldig ofte, vi som bor 17-18 mil under grensa. Jeg er ikke sånn stor tilhenger til grensehandel. Jeg mener, nordmenn bør støtte den norske bonden og det norske næringslivet. Derfor mener jeg at grensehandel i bunn og grunn undergraver det norske velferdssystemet, norske næringsliv, da, for å si det sånn. Det er noe en ting. En gang i året cirka er vi der, og nå var vi der i går, og vi var i Charlottenberg. Det var svogeren min som kjørte. Han kjørte min bil. For bilen hans er det noe trøbbel med, så han kunne ikke bruke den, så han brukte bilen til kjæresten sin til oss. Og så brukte vi min bil videre til Sverige. Men han kjørte hele veien. Vi var først på Dollar Store, som ligger rett borte for Todesenteret i Charlottenberg. Der kjøpte vi noen småting. Litt småtteri bare. Jeg fant blant annet noen sånn konsentrat og brusmaskin, som ikke finnes i Norge. De hadde litt lite utvalg. Men de hadde en type jeg kjøpte flere ganger som var god, og det var Tonic Water. Tonic Water er vanligvis blandevatten. Mange som bruker Tonic Water og blander gin med blant annet. Gin og tonic er en velkjent drikk. Men jeg synes Tonic Water er så godt i seg selv at jeg bruker det som ren tørstedrekke. Jeg drekk Tonic Water alene uten noe sprit i. Så jeg kjøpte 2 flasker med det. Ja. Så drog vi på Tonsenteret. Hovedsenteret i Charlottenberg. Det er 2 Tonsenter i Charlottenberg. Det er et hovedsenter med mange forskjellige butikker, og så er det et annet senter med en kjempestor matbutikk, og så er det jul og litt andre ting. Den tar vi alltid til slutt, den store matbutikken. Men vi var altså på det første store Tonsenteret først. Da var vi blant annet på apoteket. Jeg kjøpte noe sånn skyllevann for tørr munn. Vent litt. Og så var jeg på en annen butikk, som heter I1. Det er en sånn butikk som har mye pyntegjenstander og fontener og bilder og alt mulig sånne fine, spesielle ting. Ja, jeg kjøpte en ting der som ikke skal prate høyt om. Så var vi på, altså jeg var på godteributikken. Der kjøpte jeg 5 Freia mjølkesjokolader som kostet 99 kroner. Det var et godt tilbud. Så kjøpte vi, ja, samboeren kjøpte masse popcorn blant annet. Jeg kjøpte bare den sjokoladen åt meg selv der, og så var vi i, ja, jeg var inne med kaffe. Kjøpte meg et rundstykke og en flaske, en boks med drikke. For vi ble plutselig så sulten. Så jeg kjøpte meg da, og tok bare, la ifra meg tallerken og brett, og tok meg rundstykke og drikke og gikk innover i senteret, videre i senteret. Så det smakte veldig godt. Han smakte rart grovt rundstykke. Og så etter hvert så drog vi til Hypermat. Hypermat er den store matbutikken på andre senter i Charlottenberg. Og da på Hypermat vi handler det meste av maten. Der handlet jeg en del sånne ferdigretter fra Dafgård og Findus. Det er litt motsvarigheten til Fjordland i Norge, bare at disse rettene her er frosne. Så det er ikke sånne sous-la-vie-retter som Fjordland er. Men det er sånne frosne som du bare med sånn folie over. Sånn du stikker høl på og varmer i mikroen. Det er veldig gode retter. Så jeg kjøpte en 8-9 slike retter. Og så har samboeren fått veldig smaken for sånn kjøttfærspai fra Felix. Så hun kjøpte en stor bunke med det. Kjøttfærspai som du varmer i mikro. Ja, jeg kjøpte en falukorv, jeg kjøpte 2 flesker med flesk, 2 fleskestykker, rimmet sideflesk. Kjøpte en påse med pytt i panne. Da kjøpte jeg litt annen pytt i panne enn det jeg brukte på å kjøpe i Sverige. Jeg kjøpte en med både pølse og skinke og oksekjøtt i, for å få litt annen smak. Ja.
Så kjøpte jeg Nutrilett og samboeren. Hun etter sånne Nutrilett-barer som mellommåltid. Så hun kjøpte 40 sånne barer og tenner, for det er litt billigere enn i Norge, men ikke så mye. Jeg sparer vel kanskje en 300 kroner på noen 40 barer. I Norge koster de ofte en 1100-1200. I Sverige koster de vel rundt 850, tror jeg, i norske kroner. 837, tror de venter på i norske kroner om Nutrilett barer. Så kjøpte litt drekke. Kjøpte Pomac. Det er noen drekke vi hadde i Norge før. Men som ikke finnes i Norge lenger, og som er veldig god. Tanta mi drakk veldig mye Pomac. Jeg er litt usikker på hvordan smak det er på den. Det er en slags frukt, det er en slags fruktsmak på det. Men jeg har glemt hvilken type frukt det er nå. Sier meg at det er plomme, men jeg er litt usikker. Så kjøpte to flasker med Pomac. Og så kjøpte jeg en flaske med noe ananasbrus, for den så veldig god ut. Ananasdrekke synes jeg er godt. Så kjøpte samboeren noe eple og smør. Nei, ikke eple, men pæresider kjøpte samboeren. Ja, da var det vel. Ikke så mye mer jeg kjøpte på Hypermat som kjempe. Kjøpte en baguette da. De har veldig gode baguetter med kjøttboller på. Kjøttbollebaguette har jeg begynt å kjøpe hver gang jeg er i Slottenberg, for det er fint å ha med enten på turen hjemme eller ete som nattmat når vi kommer hjemme. Så jeg har en sånn kjøttbollebaguette i kjøleskapet, som jeg skal ete senere i kveld. Så det ble en grei tur. Det regnet ut etterpå at jeg handlet for 3310 norske kroner. Det gjelder både mathandel og godterihandel og mat vi eter på turen. Og litt mat og drikke vi har kjøpt på norske siden av grensa på vei inn her på vei ut. Så 3310 kroner, og da er svidet av totalt på turen i går. Ja, det er egentlig mer enn nok. Ja, jeg synes det er i overkant at det ikke behøver å være så mye hel. Men det ble i hvert fall det da, som jeg har betalt selv. Men regner jeg med det samboeren har kjøpt seg selv, så ble det jo mer enn det da, men hun betalte en del av sine ting selv. Og så har jeg betalt om fellestinga vi har kjøpt da. Så da er året Sverige-tur over, og da blir det i hvert fall et år til neste gang. Kanskje ikke så mye. Det kan hende det blir en tur på sommeren, vi får se. Neste sommer. Men det var i hvert fall en fin tur. Vi hadde det veldig ordentlig, det var koselig, men det var slitsomt, så det var godt å komme hjemme. Vi var borte i 11 timer, fant jeg ut.